Det er ikke vi som har bruk for strømmen fra vindparkene. Nei, strømmen skal sendes ut av landet til noen andre. Vår natur skal raseres, og strømmen skal rett ut av landet. Og det vil de gjøre på Island nå også. Og ikke bare på Island, de er jo i gang på Shetland. På Shetland skal de bygge vindkraftparker. Der ute i havgapet, på de små øyene der. Og jeg vil bare si, hvis det noen på Island og på Shetland som kan høre oss, så vil jeg bare si at vi kommer til å stå med dere. Vi kommer til å være med og kjempe mot at deres land blir rasert og ødelagt på den måten som mye av vår natur har blitt. Og er en budskap å sende til islendinger, shetlendinger eller andre, så er det å ikke gjøre de samme naive feilene som det vi har gjort når vi har latt vindkraftbransjen herje fritt i Norges natur. Så people of Shetland, we're going to help you stop this shit.